Ai, la macchinetta. Åh, jeg skulle ønske det var sånn at man kunne øke størrelsen på ting og sånn. Kjøre rundt med sånn jævla svær tepotte. Spørsmålet nå er, hva er det som har bilen nå, tror jeg? Ja, prøv å finne et navn som ikke er sammen med i går. Ja, for jeg likte egentlig designet på den der gravsteinen, egentlig. Men... ja, det var egentlig veldig bra. Må prøve å finne et navn som ikke er jævlig tungt. Skal vi se her, hva faen er det for noe? Dette er bare jævla din. Oi, det er et eller annet, noen slapp noe veldig tungt nå, for den ristet det, eller så hadde de... Det gjorde det! Det gjorde det hos meg, også. Å, hva er Tony? Ta det helt med ro! Jeg fikk bare sånn jordskjelv i skjermen min, jeg også, liksom. Ok, sånn, vet du. Skal jeg bare ha noen hjøl? Må ha noen hjøl? Mye hjøl. Må ha noen hjøl på han. Kan ikke kjøre bil uten hjøl, vet du. Ja, jeg gjør det, du sa mye hjøl, ja. Åja. Sa jeg gjør det, vet du, jeg gjør det. Kvartal, du er den kuleste bil. Noensinne. Surprise, motherfucker. Det er sånn, det er ikke så veldig mange normalstørrelse dekker. De fleste dekker er jo... Nei, vet du, alle, de fleste er nesten sånn gigasvære. Så jeg har force limit på null, for at da tåler han mest, tror jeg. Ja, okay. Jeg vet ikke helt hva det betyr, for å være helt ærlig. Jeg har i hvert fall ikke noen idé hva det betyr, så... Styrke, med the force be with you. Ja. Oi, da. Ok, den bilen her, den må definitivt fikses på. Remove. Litt høyere opp. Vels. Ok, det er noen fine vels, tenker jeg. Ja, det der var noen kraftige vels. Sånn, tenker jeg. Åh, jeg må noe andre hjul, altså, det her fungerer ikke, altså. De her hjulene der var jo snasende. Snasende. Da. Nei, der. Så igjen. Hva? Der. Åh, jeg vil minne den, bli genial. Da, jeg vet ikke hvor mye jeg må ha på... Jeg skulle nesten egentlig bygge min bil litt lenger, for jeg må prøve til sånn. Altså, sjekke hvor mye force jeg trenger på fullstem. Ja, det som er litt drit med å stå her inne i garasjen, at du får liksom ikke testet alt. Ja, det var det problemet med meg, i hvert fall første runde, at det var meg og Anders i går, i hvert fall for meg. Min ble litt sånn... ja, dårlig. Ok. Da, jeg bare kjører min bil vekk, så jeg prøver å teste den masse. Ja, men du kan jo bare kjøre bak garasjen da. Du kan gjøre hva faen du vil. Vi ja, det vet jeg, men jeg var... garasjen, ja. Ja, bare prøv ikke å kjøre utenfor, så vi ser deg, holdt jeg på å si. Nei, jeg fløy bak, bakover. Nice. Ok, så skal vi se her. Jeg kjører på den andre siden av banen. Det er en garasje her, da. Ja, gjør det du. Tony, jeg bare stenger deg inne litt, men det er bare så jeg ikke kan se deg. Ok. Fordi da... Jeg bare stenger foreløpig, og så skal jeg bygge en vegg i midten av oss, og så... og så fjerner jeg de her. Ok. Fordi da kan begge to kjøre litt ut. Teste ting. Den er grei. Vi må se her. Hvis vi gjør sånn... Jeg har gjort en feil! Remover! Den der var jo knasing her, sånn.
Knæsj eller knas? Knas i knæsj. Der. Perfekt. Så du ha... Oi. Så jævla stygg. Oh. Det var noe av det fineste jeg har sett der, altså. Ok. Så må jeg ha den der klassikeren. Jeg må ha den lille fisen der. Nei, hva faen? Ja, den er der, ja. Den jeg hadde den i går. Weld. Ok, light. Så blir det. Så blir det. Åh, jeg har ikke sett finere bil enn det her før. Ikke noe bil hvis ikke du har sånn der. Altså. Begynner å bli ferdig, altså. Nei, jeg gjør det selv, det. Nei, jeg er snart ferdig, ja. Jeg må bare legge til en ting til. Sånn, tenker jeg. Nei, ok, den var svær, den. Den var en huge motherfucker, da. Oi, det var feil. Den der busen har nesten ikke noe å si på meg. Den hjelper meg så vidt. Men, jeg er klar! Åh, herregud! Jeg synes egentlig det er latterlig at jeg brukte så lang tid på å mekke den lille fisen her. Men den er så fin, gutta! Åh, nei. Vent da. Setet kunne vært bedre plassert, men... Sånn føler det være. Så må jeg teste den litt. Oh my friends, I'm about to lose my name. Oh, helvete, jeg kan tippe med den her hvis ikke jeg er forsiktig. Ok, er dere klare? Nei. Nei. Vent da. Jeg skal fjerne den der bussen din bort. Hvordan er det jeg bare fjerner det? Det er perfekt. Akkurat hva bilen min trengte. Ok, da er jeg klar. Jeg må bare få... De som er bak meg går til å se noe disturbing hele tiden. Ja, ikke kom bort til meg igjen. Jeg tror jeg vet hvor jeg er. Jeg vet ikke hvor du er den. Åh, wow. I am so ready for this. Ok. Jeg står ute. What the fuck? Hva faen? Hva jævlig kul, herregud. Ok, nå skjønner jeg hva du mener med noe jævlig disturbing, ja. Nei, jeg skal til speak en sak. Det var et tool på det her før som het Nails, og der skjøyte du samme her, så de liksom spikra fast. Åja. Ok, Donny, er du klar for min? Ja. Creation? Det er jeg, Anders. Ja, ok. Jeg setter meg i, og så kommer jeg nå. Hva er det da, faen? Jeg har glemt det. Jeg har glemt en veldig viktig ting. Jeg må bare fikse det først, så kommer jeg. Det er bare en kjapp weld, og så er det klart. Ja. Ok, Tony, nå kommer jeg.
Er du klar? Yep. I'm ready. Den jævla effekten, da. Det ser ut som den jævla drittbilen, siden det kommer noe dritt ut av den, og gnist, hva? Ill tempo, gigantic player. Det ser ut som den har skikkelig problemer med å kjøre. Fuck you. Har du faen meg seks hjul? Jeg har seks hjul, oi, shit! Å, helvete, det spurte jeg gnist på meg. Jeg får faen ikke svingt med minnet, sånn jeg. Jeg kjører i en sånn tørketrom, eller? Ja, du gjør det. Er du klar, Kå? Nei, jeg kan med bilen, jeg bare fikser den sånn at jeg får den til å svinge. Jeg kom bort med det. Ok. Ja, det var det jeg mistet rundt på. Er du ute i garasjene? Nei, jeg kom... Å, der bort er du! Her er jeg, ja. Kjører på en grassklipp her! Det verste er at det så ut som en bra bil, da! Nei, ja, jeg ville ha rått... Hva var det du sa... Jeg har kjempet kassa! Nå faen er de der firkantene til deg! Hæ? De firkantene der, hva var de til? De der? Oi da, faen! Stop! Lich King kommer på den bilen! Kiva, det var ikke! Måten du... Åh, herregud, bare se på Lich King, herregud! Da kan jeg... Vent da, åh, vent. Ok, vi må ta en liten tour, sånn at du får sett de andre bilene og... Kom, begynner med tallene sin. Da, thruster. Det er jævla lampa bak. Det har han hatt på alle andre bilene sine. Det er trademarken min, ok? Det er HMS, alle må se meg når jeg er ute og kjører her. Helse med å gjøre sikkerhet. Ja, faen da, mobber eller gutt? Kan jeg farge kidden? Det må være sånn, en sånn... Skal farge lyset sånn at det kanskje lyser en annen? En sånn kid. Nei, jeg valgte fargen på lyset selv. Ja. Se, jeg må ha en sånn der ordentlig hvit radio. Nei, det funker ikke det. Kan jeg hvit påte? Nei. Hvit hula, jente? Nei. Hvit hjul? Nei. Jaja, men dette er min bil. Skal vi kjappe seg på min, da? Ikke at det er noe spesielt med den. Åh, ja. Trademarken min er lampa. Ja, jeg så det. Det verste er at din ser ut som en liten grassklipp her. Ja, bil også gjør det. Etter den så ser det ut som en sånn gammel trådbil. Ja. Det her er min effekt, jeg har bare sånn liten fise-effekt her. Du hadde faktisk bra lyd, da. Vi ser. Jeg valgte den dropship-greia. Ja, den gir best lyd. Jeg tok den energy beam, tror jeg. Det er litt gøy å se hva vi... Alle som lager det, vi bare får en mulighet til å lage noe helt random. Ok, i hvert fall det jeg er mest fordelen er at bilen min faktisk klarer så stille, da. Ja, det gjør ikke min. Men min klarer faen ikke å kjøre rett av en jævla grunn, da. Se, nå skal jeg liksom kjøre rett. Altså, hvordan er det på å svinge? Hvor masse force har du på de der wellene? På de som får meg til å svinge? Ja. Skal vi se. Den er 250. 250? Ja, nei. Men hvorfor var din så jævla tung, da? Min? Ja. Var det du hadde på den som var så jævla tungt? Jeg har ikke noe spesielt på den som er en forbanna tung. Nei, det var søppelkasser og hjul og et sete. Hadde du noe annet på den i starten som du hadde lyst til å ha, eller? Nei. Da, jeg må bare... Jeg må få han til å svinge opp i. Det må jeg også. Grunnen til at jeg har seks hjul er for at han var for tung med bare fire, så tenkte jeg, fuck it, da setter jeg på to til, og det funket som faen, det har vært jævla mye bedre. Ok, weld. Ja, men jeg skal ikke ha det, jeg skal ha... thruster. Den ene thrusteren jeg har til sving har bare 2%. Tony, har du sveisa noen ting på bilen min? Nei, det har du gøy. Hva er det? Den der. Ja.
Den der er veldig tung, Tony. Åh. Faen. Kanskje jeg burde ha den nede i bilen min, fordi da tipper jeg ikke så lett. Jeg må ha mat, da. Mat? Ha mat. Nudelkopp? Ja. Og så må jeg ha drikke. En brus. Flaske. Jeg likte bilen din, han skal faen være kult. Åja, den flasken min har spraket med. Jeg skulle egentlig ha sånn lys foran, men det ble for tungt. Ble det for tungt? Ja, men det var sånn der jævlig heavy metal lys da. Jeg fant ikke noen vanlige lamper. Det er greit, sånn. Du kan bruke tool lamps, og så bare setter du ut denne, og så welder du den. Ja, går den? Er den tool som... Ja, og da kan du til og med sette den sånn her på en knapp. Åja, wow. Se på den her, Kaff. Du har den der, og så kan du skru den av og på. Ok. Ja, jeg har sånn. Jeg ser for meg bilen din tatt det som en månebil. Men jeg tror du har alt for mye power på de dekka dine. Prøv å kjøre rett. Hvordan skal du klare å kjøre om kapp med det der? Jeg trodde jeg synes jeg løftet meg selv nå, ja. Ok. Men hvordan er det jeg kan fikse på det problemet at bilen min skal kjøre rett, da? Du må decrease poweren din. Du har alt for mye power på dekka, så derfor så begynner jeg bare å sprette og hoppe og sånn. Er det det? Ja. Ok. Ok, prøv en gang til. Ah, det funket nå, da. Ja, ikke sant? Nå kjører den mye bedre, men hvordan er farten din, da? Herregud, da, for en fart! Du kommer til å knuse oss! Jeg må bare få på en liten thruster, så jeg kan få litt ekstra fart, ass. Oi, faen, nå har jeg ikke thruster på igjen nå. Nei, du trenger ikke. Nei, altså, jeg mente sånn svinge-thruster. Åja. Jeg må jo faen meg ha det, hvis ikke så kjører jeg rett frem hele tiden. Nei, jeg tror ikke jeg trenger boosting, så jeg tror jeg bare kan... Ja. Ok, jeg er klar i hvert fall. Ja, vent da. Er det ikke det? Jeg må et land når bilen min er for tung eller at den ikke får den svinge. Prøv, oi. Helvete, jeg tror jeg må sette på noe mer power. Ok, er dere klare? Yes. Ok, 1, 2, 3. Ah! Nei! Min snusja! Åh! Åh, det er splitt på deg! Hva er det jeg gjør for da? Åh, oi, da shit! Faen, jeg vil få sånn jævlig mer kul! Nei, faen! Flipp den dritten! Kjør den dritten! Ah, herregud, jeg er ute, ass. Anders, nei! Anders i bil er best, da. Jeg tippa, det var det som var problemet mitt. Kommer du ikke, kjørte du ikke fortere enn det der? Eller var det kødda, du? Jeg? Ja. Nei, jeg kjørte jævlig mye fortere enn deg, men jeg venter på Koff. Åh, du venter på Koff, ja? Umulig, jævlig vanskelig å stresse svingen her. Jeg må svinge hele tiden, ja, hvis ikke så går jeg rundt. Ja, det var det jeg ikke gjorde, så jeg tror det som skjedde med meg. Vi må ha en rematch på deg i kveld etter du har kvart jobb, altså. Vi tar en rematch nå med en gang. Ja, sånn da. Jeg kjører tilbake nå. Åh, helvete! Move, bitch! Get out the way! Jeg tror bilen min er for tung, så den sliter med å svinge over, ikke sant? Den kjører ikke rett den, eller? Bilen min bare sitter og bouncer den. Ja, min kjører ikke rett i det hele tatt. Jeg driver deg veldig tilbake. Jeg tror jeg må fikse på torken på hjulet min igjen, at den ikke løper så, at den ikke flyr så jævlig.
Ok, 1, 2, 3. Jeg ser ingenting på den ene stangen her i veien. Ah! Flash! Du får kontroll på, for da skifter du til tredjepersonskamera. Sant. Jeg har sånn kamera som følger etter meg. Ja, det er greit, men da blir det så baktom. Ikke på min! Jo, det er det. Forresten, den thrusteren som er aktivert bakpå hele tiden, den har jeg bare aktivert samtidig som, som er samme knapp som gassen, og den har null. Ja, jeg skjønte det. Jeg har en av som emitter lyd. Jeg vinner! Jeg satt fast alle dekka, så jeg måtte gå ut og løfte den opp av bakken. Er det noen som kan se meg? Jeg er på toppen av brua nå, i hvert fall. Nei, jo, du er helt framme. Åh. Helt på tuppen av brua, er du. Hvordan går det, Koff? Det går ikke så veldig bra, egentlig. Du er helt der borte, du er, Koff. Ok, sånn, greit. Nå tror jeg at jeg har fått en svinge om igjen. Åh, måtte du sette på sving nå? Nei, ja, jeg måtte fikse den. Jeg tror jeg har klart å fikse den. Litt syk sving. Old Terrain Patekar, jeg. Det var ikke dere! Old Terrain. Kjør, bare kjør du, Anders. Litt stress å svinge. I'm coming for you, nigga! We get this booty, I'm coming for that booty. Jeg ser ingenting, jeg. You son of a bitch! Jeg dittet Anders ut. Ja, Koff kommer nå på brua. Nei, gjør du det ikke? Ja da, ja da! Ja da! Det var ikke virkelig det, da! Nei, det var fordi jeg hadde fått knust meg. Hva skjer da? Nei, jeg datt ut av brua, og så kom Koff, og da akkurat jeg skulle sette ned bilen, så slo jeg en inn med, fatten. Nei! Ah, revenge! Nei! Jeg vinner over Anders, til slutt. Ja, det er greit, jeg kommer nå. Ja, nå kommer jeg altså, Koff. Hva dævde skal jeg faen meie deg ut sånn jeg gjør det med Anders? Da, jeg ser ingenting når jeg kjører, så jeg må håpe jeg kjører riktig. Så jeg tippa, du tenkte. Hva står du der? Og du tippa faen ikke deg? Jo, jeg tippa, men jeg kom på beinet. Hei, Koff! I'm coming for you, nigga! Hva er ikke sykt? Jævla tala, det er noe shit. Det verste at det her har vært egentlig jævla morsomt å ha som en let's play i det, eller noe sånt. Hva faen blei du av? Se opp i lufta. Hva faen ser han? Du holder han med fysikskønnen din, du. Nei. Hva faen skjedde der, da? Collide, motherfucker! jeg har full thrust power på dekka mine, når jeg skal svinge. Gi, motherfucker! Ja, hva faen er du? Se på bilen min.